Nei, nå skal vi, til Bakkasund neste. Et helikopter til Marstein. Så skal vi filme litt det som skjer ute i havet. Det blir gøy, Mann Kjell. Yes. Det blir action. Når det gjelder videoproduksjonen av Bergen Poker Run, så er det faktisk en av de største geografiske produksjonene etter 71 grader nord. Vi har pratet med helikopterpilotene som flyr kamerafolkene våre. Bak Bergen Poker Run så er det jo det er ganske masse planlegging som må til. Vi går ut ifra den ruta som vi får før vi begynner, og ut ifra den så ser vi jo både på hindre, det vil si kraftlinje, brue, løpestrenger, andre hindre som kommer i veien for oss. Vi ser på landingsplasser. Løpestrenger? Løpestrenger kan jo være et problem. Så slår du på bikkjen? Nei, ikke helt det. Nei. Hytte. Mellom Holma og Geir så har de kanskje en løpestreng som de frakter vare, altså materialer. Det er sånn ting, ja. Ja. Alt som kan ta oss ut av lufta, det må vi være sikre på at ikke, ja, at ikke vi flyr på det området. Vi flyr veldig lavt når vi holder på med sånn type filming. Og da må vi sørge for at de plassene vi flyr er sikre for både oss og de rundt oss. Bergen Poker går jo rundt Flesland. Er det utfordrende? Der er jo det annen trafikk. Det er ikke så veldig utfordrende for oss, fordi at vi i god tid før Poker Run har vi en god dialog med Flesland. Og så lenge de vet at vi holder på der, og hvor vi holder på, og samtidig har vi god dialog med dem på radioen underveis, så flyter det veldig bra. Og så flyger vi veldig lavt, som gjør at annen trafikk er ikke så berørt av oss. Nei, vi må jo berømme Flesland, for de lar oss egentlig få veldig frie spillerom, ja, i en kontrollsone, for det er det mest trafikerte området i Bergen vi opererer. Og vi opererer jo under flyene som letter og lander, da. Så de er flinke på Flesland å la oss, men de kjenner oss. Vi har holdt på så mange år, så de vet hva vi gjør på, rett og slett. Landingsplassen som vi hadde på Gjellestad for eksempel, den er jo rett i inn- eller utflygingstraséen til Flesland. Ja, samme. Men er det vanskelig å fly på denne måten her? Det er jo båter fra alle kanter og... Det skal vi følge med da. Vi har jo med oss en observatør. Blant annet i tillegg til kameramann og pilot som er med oss og ser at altså har det overblikket over for eksempel seilbåter, de kan være ganske høye master på i forhold til de områdene vi flyr, og vi går ganske tett på båtene når vi filmer. Hvor lavt er dere? Det er helt ned til havoverflata, det som kreves for å gjøre oppdraget, men vi sørger alltid for at vi flyger sikkert da. Det blir aldri en kompromiss med sikkerhet. Det er jo også fugler som er en utfordring da, når vi flyr så lavt, så det er masse måser og fugler som er en utfordring også. Så det er litt forskjellige faktorer som vi må... Det er mye å følge med på. Ja, det er veldig aktivt, altså det er veldig, jeg vil ikke si stresset, men du må være våken på veldig mange flere områder enn det som du normalt gjør. For det dere sier er at dere flyr lavt, dere har flytrafikk over dere, og dere har master, og så er dere to helikopter til deg. Hvordan fungerer det? Det fungerer veldig bra, for vi har veldig god kommunikasjon oss imellom. Da. Så hvis vi er litt usikre, så er det egentlig bare så gjør beskjed. Jeg står her nå, holder høyden, ser du meg? Ja. Ja. Så vi har liksom forkontroll. For det er jo klart at når du er veldig opptatt, så er du veldig opptatt av en båt. Så skal du være effektiv, for at du får gode skup kanskje og bølger. Og da vil du fort tilbake til en annen båt. Sånn at du må jobbe effektivt. For da er det, ja, det er jo action da. Er det gøy? Ja, det er jo selvfølgelig gøy. Det er kanskje en av de gøyeste typerne flyging vi driver med. Ja. For dette det er jo noe som skjer. Det er flotte båter, det går fort. Det er jo utfordrende flyging. Altså du må virkelig bruke kunnskapene dine og tenke sikkerhet hele veien. Så kan det fort gå gale. Klarer dere å holde følge med de raskeste båtene? Vi har jo maks hastighet her på 155 knop på denne maskinen her. Og når de da gidder å fly fort, eller kjøre fortere enn oss, da kommer vi jo vite kort. Får ikke de være med på filmen? Så enkelt er det.